Her hvordan du setter opp din nye STK 8000 fra MCOM. Trykker på menyen, går inn til settings, går til telefonsettings, kanskje endrer språket til norsk. Da det gjort, så kan vi gå inn i menyen igjen til innstillinger, telefoninnstillinger og tid og dato. Klokken 10:51. Og til dato, som 20. I 12. lagret. Da var det gjort. I tillegg så kan du også sikkert ha lyst til å endre på lyden. For det kommer sånne tastelyder når du taster på tastene. Går inn på profiler, trykker på OK. Blar noen par hakk ned, og der står det tastelyd. Velg av, og OK. Da det lagret. Og da du egentlig klar for å sette opp til å begynne å bruke din nye STK 8000. Hei så lenge!